Steffogarden var opphavelig ei strandsittertomt. Under P-garden og Andersgarden. Som tredje son av brukeren på P-garden hadde Steffen Pedersen i utgangspunktet ikke utsikta til å kunne overta gårdsbruket. Nå ble det slik at de to eldre brødrene gifta seg til bruk på Sandøya. Når det likevel ble den yngste broren i søskenflokken som overtok, kom det nok av at Steffen var vannfør og halta. I staden ble det ordnet ei tomt på fellesgrunnen til de to gårdsbruka på Husøya. Og denne fikk Steffen byksel på i november 1793. Steffen var gift med Mari Pedersdatter. Med henne fikk han tre døtre og en son. Steffen drev sjøen og forsørga familien såpass godt at de i 1801 kunne lønne både en dreng og et hus. I 1793 ble Margrethe født. Hun ble gift med Bendik Amundsen. De bosatte seg på Ona. I 1796 blir en gutt født, Knut Andreas. Han blir neste bruker. Han blir gift med Anne Iversdatter. I 1799 blir Ane født. Hun blir gift med Iver Ibesen fra Huse. De bosetter seg på Husøya i 1826, men flytta senere til Bjørnsjøen. Ane døde på Vassdal under Sporsheim i Aukra. I 1800 ble Johanna født. Hun gifta seg med Knut Sivertsen, og de bosatte seg på Bjørnsjøen. I desember 1804 var Mari igjen høygravid. Men med om lag en måned igjen av svangerskapet ble fødselen starta. Dette barnet var dessverre dødfødt. For Steffen og Mari måtte livet gå videre. De sleit seg gjennom dagene fram til 1826. Da fikk den eneste sønnen, Knut Andreas Steffensen, og kona hans, Anne Iversdatter, kjøpe halvparten av husa, båtene og gjenstandene som hørte til eiendommen. For dette måtte Knut Andreas gi 35 spesidaler, som han betalte faren med utbytte fra fiske. Steffen gikk bort i 1827 og etterlot seg stor gjeld. Det viste seg at verdien av de bortauksjonerte gjenstandene på drøyt 75 spesidaler ikke var nok til å dekke gjelda på nær 93 spesidaler. Enka og barna ble dermed sittende igjen uten arv. Det eneste Mari fikk dekt, var gravferdsutgiftene på 4 spesidaler. Mari levde trolig sine siste år i heimen til dattera Margrethe, som var gift på Ona.